Takk for det. Jeg har fått æren av å avslutte denne konferansen. Jeg veldig takknemlig for å bli invitert, både for å lytte på andre og for å kunne bidra selv. Hører dere meg bra nok? Nei, da skal jeg snakke enda litt høyere. Gi tegn hvis dere ikke hører. Jeg skal snakke om spiseforstyrrelser eller spiseforstyrret adferd og misbruk av rusmidler. Til å begynne med vil jeg fortelle en historie om Line. Så vil jeg si noe om spiseproblemer og andre problemer blant elever i Tyrili. Så vil jeg fortsette med Frank før jeg går inn på litteraturstudien som vi har gjennomført om rusmiddelmisbruk og spiseforstyrrelser. Hvor jeg vil si mest om ungdom og om voksne i kliniske settinger. Går det bra nå? Først en historie om Line. Line kom inn i rusbehandling som ung jente. Hun vokste opp i et hjem med rusmisbruk, men var en stille og flink jente som lenge greide seg bra på skolen og i idrett. På ungdomsskolen endret dette seg noe. Line ble mer trukket mot de i klassen som hadde sklidd litt unna. Det var spennende og annerledes, og hun fikk mer oppmerksomhet. Line fullførte likevel ungdomsskolen og begynte på videregående på idrettslinja. Etter en skade måtte hun brått slutte med svømming, som hun holdt på med, og livet skiftet retning. Hun begynte å ruse seg mer, etter hvert med amfetamin og piller. Da hun kom inn i rusbehandling var hun, som mange andre, svært tynn. Etter ett år i rusbehandling reiste hun på besøk hjem, og mor, som alltid har vært tynn og svært opptatt av tynnhet, sa da hun fikk se Line, kanskje en smule tankeløst, en bemerkning om hennes nye utseende. Hun var naturlig nok blitt tykkere siden sist. Line hadde aldri tenkt spesielt mye over kroppen sin. En vanlig idrettsjentes tenåringskropp. Hun var sprek og spenstig og fornøyd med det. Mors kommentar sank likevel inn og ble der. Kanskje hun var tykk? Hun gjorde ingen umiddelbare endringer, men tanken sådde seg i henne. Tilbake i en annen rusbehandling kom Line i kontakt med en annen jente som hadde med seg en spiseforstyrrelse i bagasjen ved ankomst. De to jentene utviklet et tett venninneforhold, en felles besettelse, mat, ikke mat. De spiste store mengder i skjul og kastet opp. De spiste ikke og trente innbitt om hverandre en lang, kaotisk og intens periode. Det ble en rus som de kunne holde på med i det skjulte. Ingen behov for å stikke av eller ruse seg. De kunne være på huset og holde seg rusfrie. Det var et prosjekt som hadde alt. Ulovligheter, hemmeligholdelse, tette relasjoner, løgner, skam, konkurranse, misunnelse, belønning, beundring og en fysisk intensitet som også kunne gi en opplevd svimmelhet eller rusfølelse. Det ga identitet, fellesskap, om enn et litet, og mening i tilværelsen. Prosjektet tok likevel slutt etter en god stund, og de ansatte lyktes endelig med sin inngripen. Spiseproblemene ble løftet opp og inn i rusbehandlingen, både de innvidde og andre rundt dem ble ansvarliggjort. Line fikk det bedre med spisingen, gikk ut av behandling og kom inn igjen senere. Etter lang tid på amfetamin var hun blitt syltynn igjen, og hadde vært lykkelig uoppmerksom på kroppen i den perioden. Da handlet det mer om å få i seg tilstrekkelig næring. Men i forkant av en ny behandlingsrunde bekymret det henne. Hun grudde seg for å møte sitt spiseforstyrrede jeg på nytt. Hun hadde lagt på seg og lurte på hva mor ville si ved neste besøk. Line mener selv at spiseproblemet vil henge ved henne minst like lenge som rusproblemet. Kroppen må man jo leve med hele tiden, som hun sier. Skårderud skriver i sin bok «Sterk svak» at det ikke er noe entydig og klart skille mellom å være frisk og syk av en spiseforstyrrelse. Men uansett
ikke frisk endelig å ha blitt tynn, men følelsen av å være mer sjåfør enn passasjer I sitt eget liv, for eksempel. Så vil jeg si litt om om Tyrili. Tyrili også en privat stiftelse som tilbyr behandling for rusmiddelproblemer etter spesialisthelsetjenesteloven, sosialloven, barnevernsloven og straffegjennomføringsloven. Det betyr at vi har et ganske bredt utvalg elever, som det heter I Tyrili. 130 plasser, en tredjedel kvinner, fra ca. 16 til vel 50 år, I 6 enheter rundt I Sør-Norge. Vi har da også en liten FoU, forsknings- og utviklingsavdeling, hvor jeg den ene, så finnes det en stilling til, hvor vi også har tilknyttede mastergradstudenter og andre til tider. Vi gjør forsknings- og utviklingsoppgaver for Tyrili, og noen samarbeidsprosjekter med andre og oppdrag fra andre institusjoner. Våren 2005 gjorde vi Tyrili FoU en kartlegging av psykisk helse anonymt blant alle pasienter eller elever I Tyrili. Spørreskjema til selvutfylling inneholdt I hovedsak SL90, som altså 90 spørsmål om ulike psykiatriske symptomer, og noe som heter EDS5, som spørsmål om spiseforstyrret adferd. Våren 2007 gjentok vi denne målingen, altså med de samme spørsmålene. I tillegg hadde vi lagt på noen spørsmål om spilling, altså spilleadferd, og selvskading. Temaer som har fått fokus den siste tiden. De to målingene ga til sammen 179 svar, så det stort sett en annen elevgruppe to år etter. Vi gjorde det også mulig for elevene å få tilbakemelding på det spørreskjemaet de hadde levert, hvis de ønsket det ved hjelp av et nummer, så man kunne finne tilbake til det. EDS-5, eller Eating Disorder Scale, utviklet og validert av psykolog Jan Rosenvinge ved Universitetet I Tromsø, som har jobbet mye med spiseforstyrrelser, og består av 5 spørsmål, som screener respondentene for grad av spiseforstyrret adferd siste måned. Hvor fornøyd har du vært med spisevannet? Har du trøstespist? Har du hatt skyldfølelse I forbindelse med spising? Har du følt det nødvendig for deg å følge strenge dietter? Har du følt at det for tykk? Vi la også på et spørsmål om trening for å forsøke å få fram det som vi kanskje ikke helt lyktes I. Spørsmålene besvares på en skala fra 1 til 7, som dere ser, og når man snur den øverste skalaen og legger sammen, så får man jo høyere tall, jo større indikasjon på spiseforstyrret adferd. Rosenvinge fant at ved en totalsum på 16 eller mer, så har man en god prediksjon for en diagnostisk spiseforstyrrelse. Så det ingen diagnose, men det sier noe om at her kan det være noe, og det I hvert fall en da, en klinisk grense, en cut-off, som sier om en spiseforstyrret adferd I det minste. I vårt tydelige utvalg fant vi at totalt 64 av 174 elever skåret over denne grensen. 76% av kvinnene og 18% av mennene, altså 3/4 og 1/5, hadde det vi da kan kalle en spiseforstyrret adferd. Den siste måneden. Undersøkelsen omfattet også SL90, som jeg sa, som består av 90 utsagn, hvor mye har du vært plaget av forskjellige ting, som besvares på en skala fra 0 til 4, og som deles inn I i 9 indekser, altså spørsmålene grupperes, og du får en profil som sier noe om somatisering, om tvangstrekk, interpersonlig sensitivitet, depresjon, angst, fientlighet, raseri, fobisk angst, paranoide forestillinger, psykotisk tendens og tilleggsindeks.
Og her har man også en utregningsmetode som gjør at når man får en indeksverdi på 1 eller høyere, så kan det betegnes som klinisk relevant, altså at man har et behandlingsnødvendig problem, muligens. Noe som heter GSI er gjennomsnittsverdien av alle besvarelsene på alle 90 utsagnene, og det samme gjelder der, altså hvis du får en verdi på 1 eller høyere, så regnes det som klinisk relevant. Hvis vi ser på gruppen av tydelige elever som svarte på dette spørreskjemaet, og som svarte på minst 70 av de 90 spørsmålene, så har 60% av kvinnene over 1,0 på GSI på den totalskoren, og 33% av mennene har det. Så 2/3 av kvinnene og 1/3 av mennene. Og hvis vi så ser de to sammen, så hvis vi ser på til venstre, skal vi se. Her så ser vi altså scoren på den spiseforstyrret-testen. De som har over, først de som har under 16 i score, og så de som har over 16 i score. Og så den andre veien ser vi, ser vi svarene på, på SL90, under 1 på GSI og over 1. Vi ser at de som ligger over grensen, over 16 i score på spiseforstyrretesten, ligger også 62% over på GSI. Altså de som har, ifølge disse testene, en spiseforstyrret atferd, flertall av de har også problemer, ulike psykiatriske problemer, ifølge denne målingen på SL90. Og det er en signifikant, altså ikke tilfeldig sammenheng. Så vi nærmere på hvilke av indeksene på den SL90 som sammenhenger med spiseforstyrret atferd. Hvilke andre psykiatriske eller psykiske problemer henger sammen med spiseforstyrret atferd? Dette er en graf som viser jentenes scorer på de ulike indeksene. Den øverste linjen viser de som har over 16 på spiseforstyrret atferd-testen. Den nederste, de som ligger under 16, altså det øverste prikkete med spiseforstyrret atferd, de andre ikke. Og vi ser at jevnt så ligger den over. Den følger en litt samme mønster, og den ligger jevnt mye høyere, som vi så. Er det en sammenheng der? Hvis vi går inn og ser på hvilke indekser som viser den største forskjellen, så finner vi den største avstanden og den tydeligste sammenhengen, mest signifikante sammenhengene, mellom for eksempel spiseforstyrret atferd og interpersonlig sensitivitet. Det er det som står interny. De er litt dumme, de betegnelsene der på den nederste. Der ser vi at det er et stort sprik mellom den øverste skalaen og den nederste. Interpersonlig sensitivitet, de spørsmålene som grupperes under den skalaen, handler om å være kritisk mot andre mennesker, å være blyg versus det annet kjønn, å bli lett såret, å føle at man ikke blir forstått eller likt av andre, å føle seg underlegen og ille til mote blant andre. Så dette viser de i større grad, de som har en spiseforstyrret atferd blant jenter. Vi ser også at det er på de skalaene den som her heter paranoid, altså paranoide forestillinger, som er spørsmål som handler om på en måte tiltro, tillit til andre mennesker. Skalaen for angst og tilleggsskalaen, det er den nest siste, som går helt i toppen, nesten til høyre der. Den tilleggsskalaen inneholder spørsmål som ikke er greit plassert andre steder, og handler om spørsmål som handler om søvn, søvnproblemer, om tanker om døden, og om forhold til mat, føler at man spiser for lite eller for mye.
Og dermed det ikke så rart at det av den grunn henger sammen med spiseforstyrret adferd. For gutter bildet litt annerledes. Der også den prikkete linjen de som skårer over 16 på EDS, altså de som har en spiseforstyrret adferd, og den heltrukne linjen de som ikke har. Og her ser vi at det en sammenheng med også skalaer som også jenter har en sammenheng, men de sterkeste sammenhengene finner vi i forhold til depresjon og den samme tilleggsskalaen. Når det gjelder det som heter den skalaen som heter raseri fiendtlighet, som cirka midt på, hvor det står fiend ny, så ser vi, altså raseri fiendtlighet spørsmål som handler om å oppleve at man har lyst til å ødelegge ting, har lyst om tanker om å skade andre, og så videre. Kommer lett i krangel med andre mennesker, så ser vi at de som rapporterer at de har spiseforstyrret adferd, svarer lavere på den skalaen enn de som ikke har spiseforstyrret adferd. Det betyr ikke at det en omvendt sammenheng, at det noen, men likevel så det interessant. Det det eneste stedet hvor de svarer lavere. Vi finner altså i Tyrli en høy andel av jentene særlig som strever med spiseforstyrret adferd mens de i behandling, og muligens også ellers, det vet vi ikke. Men det også en femtedel av guttene eller mennene som opplever dette området som problematisk. Jeg har derfor med også en historie om Frank. Frank kom også inn i rusbehandling som ung gutt. Han hadde ruset seg på hasj, amfetamin, kokain og piller og vært borte i mye vold og annen kriminalitet. Han var ikke så stor av vekst og hadde et dårlig selvbilde. Oppveksten og ungdommen har ikke gitt noen tilhørighet til positive miljøer. I behandling ble han av noen andre gutter introdusert for anabole steroider, i tillegg til tunfisk og egg i store mengder, som mat som gir muskelbyggende proteiner. Hvis han bare ble litt større, ville han få en anerkjennelse og en posisjon. En riktig mann. Noen av de andre guttene eller mennene hadde tyrenakker og voldsomme overarmer, men tenkte selv at de var puslete. En type forstyrret kroppsbilde som minner om det vi finner ved anoreksi, bare ved motsatt fortegn. Så at man ser seg selv helt annerledes enn det andre folk ser en. Frank ble inkludert i dette fellesskapet, lurte og jugde, bygde og spiste. Etter ikke alt for lang tid kom det for en dag, altså i behandlingssettingen, det ble konfrontasjoner, diskusjoner, utfordringer og humor. Det viste seg for eksempel at guttene med de største egginntakene ikke nødvendigvis kunne bære en tung kartong med tunfisk opp trappene. Frank var ikke så dypt involvert. Han kom seg videre og vokste mentalt på erfaringene. Han fortsatte sin leting etter en ny og rusfri identitet, og fremdeles var kroppsbildet en viktig del av dette. Skårderud skriver at et svært tilfreds menneske med evne til å tro på sine egne ressurser, til å tåle skuffelser og til å trøste seg selv, vil neppe noen gang utvikle spiseforstyrrelser. Selvfølelse dermed et nøkkelbegrep. Historiene om Line og Frank viser sammenfallende problemer med spising, kropp og rus hos ungdom i behandling. Jeg vil videre i dette foredraget gå nærmere inn på hva forskningen viser om sammenhenger mellom rusmisbruk og spiseforstyrrelser i ulike kontekster.
Først noen beskrivelser av spiseforstyrret adferd og diagnostiske spiseforstyrrelser. Dette kan det hende at dere, en del av dere kan mye om dette, andre kan kanskje ikke. Spiseforstyrrelser de diagnostiske lidelsene anoreksi, bulimi, patologisk overspising eller tvangsspising og noen delvarianter. Skårderud har en enkel innledende beskrivelse. Når tanker og adferd i forhold til mat begynner å begrense livsutfoldelsen og forringe livskvaliteten, da har man en spiseforstyrrelse. Dette forener de ulike typene av spiseforstyrrelser, mens det som skiller selve adferden og den fysiske utviklingen. Anoreksia nervosa, nervøs spisevegring, det mest kjente begrepet og innebærer vekttap, fravær av menstruasjon, intens frykt for å legge på seg og forstyrrelse i kroppsoppfatning. Man skiller mellom to underkategorier i anoreksi, en restriktiv form og en bulimisk form. Den bulimiske formen betyr at man enten har spiseorger av og til, eller en type tømningsadferd, altså at man kaster opp eller bruker avføringsmidler, mens den restriktive ikke har en slik adferd. Så har vi bulimia nervosa, også kalt eller det betyr vel egentlig på latin, nervøs oksehunger. Innebærer gjentatte spiseorger, inntak av store mengder mat over et begrenset tidsrom, med en følelse av manglende kontroll, en eller annen form for kompensatorisk adferd, altså oppkast, avføringsmidler, overdreven trening eller lignende, og en kroppsavhengig selvvurdering. Hvem jeg og hvor god jeg handler om hvordan kroppen min ser ut. Ja, og det finnes også her to underkategorier, med eller uten selvfremkalt tømning. Nei, forstår jeg ikke så viktig. I tillegg så har vi noe som kalles for uspesifikke spiseforstyrrelser, som da kan være for eksempel alle kriteriene tilfredsstilt for anoreksi, men man har fremdeles menstruasjon. Eller alle kriteriene tilfredsstilt for bulimi, men mangler kompenserende adferd, for eksempel. Dette er fremdeles en del av de psykiatriske diagnostiske manualene, mens denne enda ikke det, men vil nok bli det. Patologisk overspising, også kalt tvangsspising, innebærer å innta og raskt innta store mengder mat uten kontroll, men uten kompensatorisk adferd som ved bulimi. Altså man kaster ikke opp, man beholder det. Eller trener ikke av seg, man beholder det. I tillegg til en viss regelmessighet i overspisingen skal det foreligge et markert stress i forbindelse med dette, eller med forsøk på å kontrollere spisingen. Så det altså, som vi ser, ikke helt enkelt å trekke opp noen entydige diagnoser, men dere har et bilde av hva det handler om på diagnostisk plan. Megareksi ingen diagnose, men begrepet brukes av og til om det symptombildet som vi så Frank og de rundt han vise. Så det å bygge opp kroppen, og på mange måter et like forstyrret forhold til kropp og mat som de mer klassiske spiseforstyrrelsene. Spiseforstyrret adferd tilfredsstiller ikke disse kriteriene, men plagsom og lite ønskelig for dem som har det, og det kan også utvikle seg til en spiseforstyrrelse. Spiseforstyrret adferd og spiseforstyrrede holdninger handler om tanker om egen kropp og hvordan den avviker fra det man skulle ønske, spiseadferd, og ikke spise, overspise, bare spise noen matvarer, kompenserende adferd, altså at man kaster opp eller bruker avføringsmidler eller trener
med det som hovedbegrunnelse. Bruk av slankepiller som tas for å redusere kaloriinntaket, for å øke forbrenningen eller nedsette appetitten. Det kan handle om skyld og skamfølelse i forhold til mat og kropp, om helt manglende kontroll eller svært rigid kontroll, og om endret sosial adferd. Vi vet fra andre studier, for eksempel NOVAs Ung i Norge-undersøkelse, at det blant ungdom de siste 10-15 årene er blitt et økt fokus på tynne, sterke kropper for begge kjønn, og samtidig en økning i antall ungdommer med overvekt. Det er en sammenheng mellom overvekt og negativt kroppsbilde, og jenter er mer misfornøyde enn gutter. For jenter henger også overvekt i større grad sammen med andre psykiske plager. Generelt har både gutter og jenter i løpet av disse årene, så det var som vi så tidligere en måling i 1992 og i 2002, blitt mer fornøyde og mer misfornøyde. Altså de som greier å leve opp til idealet om det tynne sterke er blitt mer fornøyde, fordi det har en større betydning. Og de som ikke greier det er blitt mer misfornøyde. Det henger altså sammen med et økende fokus på kropp. Vi vet at det er flere som slanker seg nå, som trimmer for å gå ned i vekt, og som kaster opp etter de har spist. Så den samme ungdomspopulasjonen. Dette har vi med oss som bakteppe når vi skal gå videre og se på studier av spiseforstyrrelser og rusmisbruk. I 2006 gjorde Grete Lauritsen ved Sirius og jeg en litteraturstudie om sammenhenger og sammenfall mellom rusmiddelmisbruk og spiseforstyrrelser. Det er denne rapporten som er utgitt på Sirius. Utgangspunktet var arbeid med rusmiddelforskning og nærhet til behandlingsfeltet, og at det knapt finnes noen forskning på dette i Norge. Sirius hadde mottatt henvendelser om litteratur og forskning vedrørende denne kombinasjonen, spiseforstyrrelser og rusmiddelmisbruk, fra fagmiljøer som ønsket større kompetanse på denne kombinasjonen av problemområder. Og Tyril FoU hadde gjort en studie av Tyrilis ansatte erfaringer med å håndtere spiseproblemer i rusbehandling, og sett behovet for å øke oppmerksomheten rundt dette. Rapporten er en gjennomgang av nyere internasjonal litteratur, fordi det altså finnes så lite norsk, som omhandler sammenheng mellom ulike former for spiseforstyrrelser og rusmiddelmisbruk avhengighet. Omfatter både befolkningsstudier og behandlingsstudier. Og i hvert fall på det tidspunktet hvor vi skrev den, så fantes det bare ett tilgjengelig norsk bidrag som vi har inkludert. Jeg vil snakke mest om ungdom i mer forebyggende øyemed, og så litt om behandling. Først bare kort om studien. Ja, så målsettingen var å få oversikt over hva som er av relevante internasjonale studier, hva de sier. Vi så på 55 kliniske og epidemiologiske studier fra 86 til 2005, og noen mer større rapporter og metastudier som da inkluderer mange studier. I hovedsak så er det amerikanske og kanadiske og noen andre fra Vesteuropa. Temaene som vi da fant i disse studiene, som vi har valgt å strukturere vår rapport etter, var altså en beskrivelse av spiseforstyrrelser og rusmisbruk. Ungdom ble et eget tema, befolkningsstudier av voksne, altså, som ikke er i behandling, studier av voksne i behandling, kjønn, hvordan fordeler dette seg på kjønn, hvordan fordeler det seg på alder, debutalder,
Hva med familiestudier? Hva sier de? Og årsaksforklaringer. I forhold til ungdomsgruppen fokus I størst grad på utprøving og begynnende problemadferd, det vil si spiseforstyrret adferd, som det ble beskrevet tidligere, fremfor diagnostiserbare spiseforstyrrelser, og bruk av ulike legale og illegale rusmidler fremfor et fullt utviklet misbruk eller avhengighet. Vi har sett nærmere på studier av ungdom som I en risikofase, som kan også være på vei til å utvikle problematiske forhold til mat, kropp og til rusmidler. Det slik at utprøving av tobakk, alkohol og andre rusmidler har innflytelse på spiseforstyrret adferd, eller omvendt? Hva slags type spiseforstyrret adferd viser ungdom som også bruker eller misbruker rusmidler? Det forskjeller mellom bruken av ulike typer rusmidler og risikoen for å utvikle spiseforstyrret adferd eller spiseforstyrrelser? Det har vi sett på I de artiklene eller studiene som handler om ungdom. Både ungdom som vanlig ungdom I ungdomsskole og videregående skole, og ungdom I behandling for enten spiseforstyrrelser eller rusmisbruk. Ungdom her mellom 10 og 20 år, men hovedtyngden 14-16. Ja, og I de altså, studiene av vanlig ungdom så det selvfølgelig omtrent like mange gutter og jenter, mens I de behandlingsstudiene det mer som forventet. Det jenter som innlagt for spiseforstyrrelser og gutter for rusproblemer. Her finner vi ett norsk bidrag fra 1991, blant annet Ville Pedersen var inkludert. Ellers de fra USA, Australia, Kanada, Spania, Danmark. Publisert fra 1991 til 2005. Det I veldig liten grad sett på hva sosioøkonomisk bakgrunn har å si, eller etnisitet. Den type på en måte, demografiske variabler og det kulturelle ved det I liten grad problematisert I disse studiene. Finner vi så noen sammenheng mellom det vi kan kalle forstyrret adferd I forhold til mat, kropp, slanking og på den ene siden og røyking, alkohol og bruk av andre rusmidler hos vanlig ungdom, så vil jeg bare gi et eksempel på en studie. Amerikansk. Nesten 2000 skoleelever som ble testet, altså både gutter og jenter, som ble testet for slanking I 6. klasse, og for, altså om de noen gang hadde slanket seg, og I 9. klasse ble de samme ungdommene spurt om de hadde begynt å drikke alkohol. Og man fant en klar sammenheng, altså for det første så slankeprosenten høy, I 6. klasse, det USA, men likevel 26% av guttene og 42% av jentene sier at de noen gang har prøvd å slanke seg I 6. klasse. Og sammenhengen mellom det og de som har begynt å drikke alkohol I 9. klasse ganske tydelig. En som aldri hadde slanket seg I 6. klasse hadde nesten 40% sjanse for å bli en som ikke drakk alkohol I 9. klasse, altså ikke hadde begynt ennå I hvert fall. Men en som hadde slanket seg I 6. klasse hadde bare 25% sjanse for å ikke være en som drakk alkohol. Så det en sammenheng mellom de som har slanket seg I 6. klasse og som begynner tidlig å drikke alkohol. Disse epidemiologiske studiene dokumenterer nok så overbevisende sammenhenger synes vi, mellom spiseforstyrret adferd, holdninger og bruk av rusmidler blant vanlig ungdom. Jenter og gutter som røyker rapporterer oftere enn andre at de misfornøyde med kroppen, bekymret for vekten, at de slanker seg,
og overspiser og kaster opp. Oftere enn de som, jenter og gutter som ikke røyker. Tidlig slankeadferd fører også til økt risiko for røyking på et senere tidspunkt. Motivasjonen, de studiene som har sett på det, ser ut til å handle om at røyking undertrykker appetitten, utgjør et alternativ til å spise, en alternativ oral aktivitet. Det viste seg videre at jenter og gutter som rapporterer spiseforstyrret adferd, særlig overspising, oppkast, drikker oftere og mer alkohol enn andre. Ungdommer som er misfornøyde med kropp og vekt er overopptatt av mat, viser faktisk slankeadferd og bulimisk adferd, ser ut til å starte drikking tidligere, drikker seg oftere fulle og viser oftere et problematisk drikkemønster. I noen studier finner man at opplevelse av selvkontroll, identitet og selvfølelse kan være av betydning for en slik utvikling. Og jenter og gutter med spiseforstyrret adferd ser ut til å bruke mer narkotika enn andre, selv om funnene her er færre. De er jo ganske unge ennå, så de har i mindre grad startet. Men ungdommer som bruker ekstreme vektkontrollmetoder, som det er kalt, altså oppkast, slankemidler, den type vektkontrollmetoder, eller som overspiser, bruker flere og mer av illegale rusmidler, for eksempel hasj. Så vi på de kliniske utvalgene, altså ungdom som allerede da er kommet i behandling. Og man finner at ungdom i behandling for bulimi bruker rusmidler i større grad enn ungdom i behandling for anoreksi. I tillegg ser man at ungdom i behandling for rusproblemer viser større grad av spiseforstyrret adferd enn andre ungdommer. Disse studiene er i liten grad kontrollstudier, og vi har på en måte måttet se på andre tall for hva vanlige ungdommer gjør for å kunne sammenligne. Men det gir likevel ganske tydelige bilder. Andre mulige risikogrupper er ikke inkludert i disse studiene, men en nyere norsk studie fra 2005 så på barnevernsungdom, eller ungdom plassert i barnevernsinstitusjoner, og fant at guttene hadde en mye høyere grad av spiseforstyrret adferd enn vanlige gutter. Forskjellen på gutter i barnevernsinstitusjoner og vanlige gutter var mye større enn blant jenter i barnevern og vanlige jenter. Så for gutter er det noen tydelige, også tydelige sammenhenger her. Ok, det var det vi fant om ungdom i disse studiene. Så skal jeg si noe om voksne. Det er altså menn og kvinner 16-18 år opp til 50-60 i behandling, primært heldøgnsbehandling. Og vi har sett på da spiseforstyrret adferd, spiseforstyrrelser blant kvinner og menn i rusbehandling, og rus blant kvinner i spiseforstyrrelsebehandling. Det er bare kvinner i disse utvalgene. Hvilke rusmidler og hvilke former for spiseforstyrrelser viser en samvariasjon, hvis det finnes noen samvariasjon? Hvilke pasientgrupper gjelder det, og hvilket omfang? Her er det i større grad, fordi det er kliniske studier, tatt utgangspunkt i diagnostiske lidelser. Vi fant oss at blant kvinner i behandling for en bulimisk spiseforstyrrelse røykes det mer og av fler sammenlignet med kvinner i behandling for anoreksi og med kvinner for øvrig.
kvinner med bulimi rapporterer at bruken av tobakk I løpet av en dag følger et lignende mønster som overspisingen. Og motivasjonen igjen kontroll eller svekkelse av appetitten for å kontrollere vekt. For alkohol viser også noen av studiene at kvinner I behandling for bulimi drikker mer enn kvinner I behandling for anoreksi. Og det ser også ut til at de drikker mer enn kvinner generelt. Drikker mer og eller opplever alkoholproblemer I større grad. Når det gjelder narkotika viser kvinner I behandling for bulimi høyere forbruk enn kvinner I behandling for anoreksi, og trolig også enn andre kvinner. Det kan I noen studier synes som om kvinner med bulimi og høyt forbruk av alkohol og narkotika generelt sett har mer impulsiv adferd og eventuelt flere psykiske lidelser I tillegg. På tilsvarende vis finner vi at kvinner I behandling for bulimi bruker større grad av legemidler utover det foreskrevne, sammenlignet med kvinner I behandling for anoreksi og andre kvinner. Hva så med utbredelse av spiseforstyrrelser blant voksne I behandling for alkohol- eller narkotikaproblemer? Studiene viser at fullt utviklede spiseforstyrrelser særlig bulimi og spiseforstyrret adferd som overspising, eventuelt med oppkast, den type adferd, ser ut til å være mer utbredt blant voksne kvinner og menn I behandling for rusmiddelproblemer, sammenlignet med befolkningen for øvrig. Flere kliniske studier viser økt hyppighet av impulsivitet blant pasienter med både spiseforstyrret adferd eller spiseforstyrrelser, gjerne av den bulimiske typen også, overspising, oppkast og rusmiddelproblemer, alkohol eller narkotika, sammenlignet med pasienter som bare har det ene eller det andre. Og impulsiviteten kommer til uttrykk I psykologiske tester, eller som rapportering av annen impulsiv adferd som selvskading, ganske utbredt, selvmordsforsøk, men også nasking og promiskuitet, altså en utagerende seksuell adferd, om man kan si det sånn. Så vi på kjønn. Når det gjelder kjønnsfordelingen, for voksne sier vi at kvinner utgjør majoriteten av det utvalget som har komorbide eller sammensatte lidelser, slik som de utgjør den store majoriteten av kvinner som har, nei, av gruppen som har spiseforstyrrelser. Men når det gjelder ungdom, ser vi en økt hyppighet av spiseforstyrret adferd blant gutter, slik at den sammenfallende problemadferden likere fordelt. Og sammenhengene mellom spiseforstyrret adferd og bruk av rusmidler til dels like sterke eller sterkere for gutter. Det tenker jeg interessant. Det vet vi ikke så veldig mye om hvorfor det sånn, om det om de forandrer seg når de blir voksne, og dette en ny trend, eller hvorfor det sånn, men det interessant funn. Når det gjelder alder, så det litt slik som det ble vist her tidligere, at spiseforstyrret adferd ser ut til å utvikle seg, eller spiseforstyrrelser ser ut til å utvikles før rusproblemene, i tråd med det vi vet om debutalder, som på under 20 år for spiseforstyrrelser og høyere for rusmisbruk. Og det også sånn det ser ut for de som har begge to. De fleste, majoriteten, har da utviklet spiseforstyrrelse først og rusavhengighet etterpå. En studie fra Japan så på denne rekkefølgen av på en måte, problemutvikling og fant at I sitt utvalg da, av de som hadde komorbide lidelser, så var det vanligste utviklingsforløpet var å utvikle bulimi først og deretter alkoholmisbruk eller avhengighet. Det nest vanligste var først anoreksi, så bulimi og så alkoholmisbruk avhengighet. Og det minst vanlige var altså alkoholmisbruk avhengighet først, og deretter anoreksi eller bulimi.
Selv om det snakkes en del om at anorektikere og bulimikere er ulike på mange punkter, så ser vi kanskje særlig i denne settingen at det ikke er uvanlig å gå fra det ene til det andre, gjerne da fra anoreksi, kanskje til bulimi og så igjen tvangsspising. Og så det vanskeligste, nemlig årsaker. Hva kan være bakgrunn for eller årsaken til disse sammenfallende lidelsene eller problemadferdene? Vi har ikke gått inn og fordypet oss i spiseforstyrrelseslitteratur og rusmisbruklitteratur, men sett på de årsaksforklaringene som har vært presentert i de studiene vi har lest. Og jeg skal bare oppsummere det helt kort. Vi delte de ulike årsaksforklaringene inn i biologiske, psykologiske og kulturelle årsaksforklaringer. Og av de som er på en måte hyppigst nevnt, så finner vi ulike referanser til hjernefysiologi, altså av de biologiske, hvor man på ulike måter ser på forsterknings- og belønningssystemer i hjernen, som regulerer både humør og appetitt, og som kan påvirke hverandre, altså rus kan påvirke det som regulerer appetitt, og vice versa. I tillegg er det jo genetiske disposisjoner, er det noen som peker på? Ja, det er det viktigste av biologiske forklaringsmodeller. De fleste forklaringsmodellene finner vi under psykologi, som handler om impulsivitet, altså at man har en impulsiv personlighet eller impulsive trekk som gir seg utslag i begge deler, om selvfølelse og mestring, eller manglende mestring, som gjør at dette er alternative mestringsstrategier, enten ved spising, ikke spising, eller ved rus, og også andre psykiske lidelser, som det var inne på her tidligere også, særlig depresjon, angst og personlighetsforstyrrelser er de som går igjen, uten at det er tydelig hva som kommer først og hva som påvirker hva. Noen andre trekk som går igjen hos de som har begge deler er et sterkt ønske om kontroll og ikke greie å holde på den kontrollen, være seg i forhold til mat eller rus. Og også historier om overgrep eller andre traumer som kan ha liksom påvirket utviklingen av begge lidelser. Få skriver om kulturelle årsaksforklaringer. De som er opptatt av ungdom gjør det blant annet en stor amerikansk rapport, og nevner særlig media og reklame, og som blir på en måte litt spesielt i forhold til USA, men hvor man finner tydelige koblinger i reklame på tynnhet og bruk av rusmidler. For eksempel da sigaretter som heter Virginia Slims og den type, altså, eller viskereklamer med bilder av veldig veldreide damer. Altså en kobling mellom kropp, utseende, spising, mat og bruk av rusmidler på ulike måter. Det er ikke så lett å finne i Norge. Vi hadde jo, det var for så vidt her også, denne mer heroin-looken på 90-tallet. Man på en måte kombinerte det å ha trekk av å se det som en rusmisbruker med å være da ekstremt, ekstremt tynn, og hvor det var viktig i motebildet. Men dette er det ikke veldig mye litteratur på. Hvis vi ser på Tyrilis undersøkelse, så finner vi jo noen sammenhenger, men som vi ikke vet noen ting om er årsaker, men det er noen sammenhenger, altså mellom rus, som de jo da alle har, og de som har spiseforstyrret adferd, som har utslag på interpersonlig sensitivitet, altså forholdet til andre, angst, paranoide forestillinger og depresjon er det som vi finner er felles i den gruppen.
Sannsynligvis spiller mange faktorer sammen i utvikling av sammenfallende symptomadferd eller komorbide spiseforstyrrelser og rusmiddelmisbruk. Og det kan være nyttig å for eksempel, som Finn Skårderud gjør, å dele det inn i disponerende, utløsende og vedlikeholdende faktorer. Eller som Lauritzen og Wohl har gjort i forhold til rusmisbruk, å se på genetiske faktorer, miljøbetingede risikofaktorer og livsendelser, og ha med seg det når man leter etter årsakssammenhenger. Eksempler på disponerende faktorer kan være genetiske forhold, personlighet og tidlig samhandling med foreldre, andre familieforhold, traumer og kultur. Så det er disponerende. Disse faktorene vil kunne representere en underliggende sårbarhet. Faktorer som utløser en spiseforstyrrelse kan blant annet være tap, konflikt, mobbing, ekstremt slanking, særlig tidlig eller sen pubertet, store prestasjonskrav eller endrede livsvilkår. På det utløsende og vedlikeholdende faktorer kan være fysiologiske, psykologiske, familie- eller miljørelaterte. Slike faktorer kan både være negative i forhold til at sult fører til overspising og oppkast som igjen fører til sult, og som vedlikeholder på en måte en ond sirkel, og de kan være positive i en sånn forstand, den nytten personen har av sykdommen. Det kan vi se både i forhold til spiseforstyrrelser og rus. Og er relevant å se på når man skal behandle. Denne kompleksiteten i forhold til årsaksforhold er vanskelig å komme forbi, også når man skal gå videre og se på kliniske og andre konsekvenser. For hva så? De artiklene som vi har studert sier veldig lite om hva så. Bortsett fra en sterk anbefaling av kartlegging. I noen av ungdomsstudiene legges det vekt på at forekomsten man finner av samvarierende problemadferd også må ha betydning for forebyggende adferd, slik at forebyggingsprogrammer er rettet mot flere risikotyper på samme tid, altså både rus og spiseforstyrrelser i ett og samme program, for eksempel. Man har jo sett annen forskning viser at forebygging mot spiseforstyrrelser i programmer som skal forsøke å avskrekke i forhold til spiseforstyrrelser har en motsatt effekt. Trigger og informerer og nesten oppfordrer til spiseforstyrrelser. Forebyggende programmer bør i stedet være rettet mot positivt selvbilde og positivt kroppsbilde. Ja. Ungdom i behandling, tidlig identifikasjon av problemadferd er vesentlig, og der det screenes for den ene risikoadferden, bør det også screenes for den andre. Dette gjelder for eksempel i behandlingssettinger. Man vet for eksempel via studier fra SIRUS at kartlegging av rusadferd og bevisst arbeid med rus gjøres for lite i mange barnevernsinstitusjoner eller institusjoner for ungdom, og i ungdomspsykiatrien. Og det samme kan trolig sies som spiseforstyrret adferd. Både rusmiddelmisbruk og særlig spiseforstyrrelser kan spre seg i ungdomsgrupper i institusjonsbehandling som en slags trend, som en alternativ rus og som en måte å mestre hverdagen på. Det er viktig å være oppmerksom på, men behøver ikke bety at alle de impliserte har en alvorlig lidelse. Ja, så må jeg bare si fort litt grann om kartlegging, som også ble påpekt her fra Østnorsk kompetansesenter, betydningen av det. Og betydningen av å kunne arbeide med begge problemfelt, begge lidelser, på samme tid, i samme kontekst. Det kan innebære en type sekundærforebygging, for å forebygge utvikling av spiseforstyrrelser, eller i hvert fall spiseforstyrret adferd i rusbehandlingssettinger, kan være å være bevisst på hvordan man organiserer måltider, hva man
hvordan man oppfordrer til fysisk aktivitet, for mye, for lite og så videre. Og hvor årvåken man i forhold til et mulig skifte av symptomer i mangel på alternative mestringsstrategier. Når det gjelder spesifikk behandling av spiseforstyrrelser, så vil jeg vise til annen litteratur om dette, for eksempel Finn Skårderud, Anne Rør eller Astrid Jonsen. Det finnes også ulike tilbud om etterutdanning som går på en måte som ikke bare et kurs, men som går parallelt. Det har i hvert fall funnes for sosiale helsearbeidere i spiseforstyrrelser. Men jeg tenker samtidig at å kunne behandle spiseforstyrrelser med mange av de samme redskapene som man bruker i forhold til rus, individuelt eller i fellesskap, er nødvendig og riktig. Men de må selvfølgelig ha et annet innhold. Mange lignende ting vil gå igjen i behandlingen. Tid, relasjoner, tillit, familieforhold, kjønn, seksualitet, identitet og så videre, som også på en måte er relevante aspekter i rusbehandling, men i tillegg er det nødvendig å forholde seg til det som konkret har med mat, kropp og spising å gjøre. Vi vil da altså anbefale kartlegging. Dette er kartleggingsverktøy for rusmisbruk, noen som har vært nevnt her tidligere, Audit og Dudit, men i tillegg ASI og ADAD, som kartlegger både rusmisbruk, men også en rekke andre livsområder. Og som dermed er et godt verktøy for en innledende kartlegging i en behandlingskontekst. ADAD, har et som er beregnet på ungdom, har spesifikt spørsmål om spiseforstyrrelser. ASI har ikke det, men i Tyrli, hvor vi bruker begge disse to instrumentene for å kartlegge ved inngang til behandling, vi bruker ASI for voksne og ADAD for ungdom, og fordi ASI ikke har noe eget spørsmål om spiseforstyrrelser, så har vi lagt til i etterkant et spørsmål om det, for det er det noe vi tenker at vi vil spørre om. Og får man ikke noe positivt svar da, så kan det jo hende at det kommer senere. Men vi ønsker i hvert fall å spørre. I tillegg så er det da kartleggingsverktøy for spiseforstyrrelser. De to øverste instrumentene, Eating Disorder Examination og Survey for Eating Disorders, gir mulighet til å sette diagnoser. De andre viser mer spiseforstyrret adferd, sånn som den siste som vi har brukt i denne screeningen vår. Og som sagt så finnes det lite forskning på dette området. Vi tenker det er relevant å gå videre med dette på en eller annen måte. Det er relevant å gå inn og se på forekomst. Kanskje i ungdomsgruppen så er det gjort noe nå i disse Unge Norge-studiene. I forhold til behandling er det gjort mindre, hvor det kan være aktuelt å gå inn og se på forekomst. Men i tillegg så tenker jeg det er en stor mangel på kvalitative forskningsbedrag, forsøk å finne ut hvordan dette henger sammen, hvorfor, hvilken mening henholdsvis rus og spiseforstyrrelser gir for den enkelte, for å best mulig kunne forstå og behandle de det gjelder. Takk for meg.